Yes, da vi I gang igjen. Og vi avsluttet forrige time med å regne ut forventet avkastning og beta til denne aksjeporteføljen. Og det var første oppgave I denne oppgave 4. Så har denne personen bestemt seg at den ønsker en forventet avkastning på 12% på porteføljen. Og vis hvordan han kan... Nå det snakk om den totale porteføljen, og jeg kan rette ikke om det kommer helt klart nødvendigvis gjennom oppgaven. Men altså den porteføljen der den investert I risikofritt og den her aksjeporteføljen. Men vis hvordan den kan oppnå det her ved å selge unna statsobligasjoner og investere frigitt kapital I markedsporteføljen. Så da gjør vi akkurat sånn som vi så på I forrige time. Vi hadde han ønsket en forventet avkastning på 12%. Han ville ha en andel alfa I det risikofrie, de statsobligasjonene på 6% og en andel 1 minus alfa I den her aksjeporteføljen sin. Vi regner ut alfa og finner at den sånn cirka 0,3. Det vel mer 31 kanskje. Men I alle fall så tilsier det at den skal ha en andel risikofritt på 0,3. Det betyr at den kan selge unna en total andel 0,2 da I det her statsobligasjonene og investere det I aksjeporteføljen for å få en avkastning eller forventet avkastning på 12% I det tilfellet her. Så C, og det var ikke noe... dersom en kun skal investere I statsobligasjoner og markedsporteføljen, hvilken portefølje vil kreves for å gi en avkastning på 10,32%? Den var ikke med, men det selvfølgelig akkurat det samme som her. Bare at man finner en annen alfa, og den alfaen man finner da, vil I det tilfellet her være den som 0,5, altså 50% I statsobligasjoner og 50% I markedsporteføljen. Og så til slutt, så var det hvilken portefølje A, der vel kun I aksjeporteføljen det snakket om, B, som var den porteføljen med 12% avkastning, eller C, han bør velge. Gi råd og begrunn svaret. Det noen som har noe råd til denne personen om hvilken portefølje han bør investere I? På basert av det vi har lært I oppgaven her. Det ikke så greit å vite hvilken han bør investere I. Vi kjenner jo ikke til hva slags risikopreferanse denne investoren har. Så på bakgrunn av det vi har I oppgaven her, så kan vi ikke gi noe konkret svar på hva han skal investere I. Yes, oppgave 5. Vi har gitt følgende. Litt bakgrunnsinformasjon på oppgaven også, som ikke med på slidene her. Det at det er snakk om en sementprodusent som utsettes for veldig hard konkurranse fra utlandet. Og de vurderer, eller staten vurderer å innføre importforbud på sement. Og denne som eneste produsent vil da oppnå et monopol på sement. Vi har gitt følgende data. Vi har noen aksjekurser for Norcem, da, som det sementselskapet. Dividendeavkastninger. Totalindeks på Oslo Børs. Gjennomsnittlig dividendeavkastninger. Og avkastning på statsobligasjoner. Og så første spørsmål estimer beta for Norcem sement.
Så første vi gjør er at vi regner ut forventet avkastning eller gjennomsnittlig avkastning da, eller forventet avkastning blir jo gjennomsnittlig avkastning I den her perioden. Vi hadde oppgitt som det står der en aksjekurs på 9,5 på 3 år en gjennomsnittlig avkastning. Så det I dag 16,42. Det det bare å flytte over, ta kubikkrot I det tilfellet her da, og finne at de hadde en gjennomsnittlig avkastning på 20% I denne perioden. Og det var vel, ja, det var beta vi skulle ha finn. Videre, gjennomsnittlig dividendavkastninga, den var oppgitt som avkastninga I tabellen. 9,5, det var, hvis man går tilbake til tabellen her, så ser man for 3 år siden, så var aksjekursen på Norcem var 9,5. Og på de tre årene da, så har den hadde en gjennomsnittlig avkastning som ukjent, til den I dag $16,42. Eller 16,42 da. Så vi sier da at de 9,5 har hatt en gjennomsnittlig avkastning over 3 år, sånn at de I dag $16,42. Løs ut det for X og finn ut at den 20% I det tilfellet her. Litt enklere når vi ser på dividendavkastningene. De var oppgitt som avkastninger, så da det bare å ta gjennomsnittet av dem, summere, dele på 4, og finne at det 10%. Det betyr jo at forventet avkastning for Norcem må være da de 20% I forventet avkastning, pluss gjennomsnittlig dividendavkastning. På 10%, så 30% det vi får der. Vi gjør akkurat samme for markedet. Altså vi hadde oppgitt vi hadde oppgitt totalindeks. Da gjør vi akkurat samme det med kubikkrot og hele pakka. Vi hadde gjennomsnittlig dividendavkastninga og avkastning på statsobligasjoner. Vi gjør akkurat det samme og finner ut at den gjennomsnittlige avkastning på markedet I dette tilfellet her 25% og risikofri rente over den perioden her 15%. Og da har man vel det man trenger dersom man ønsker å finne beta. Vi setter inn I kapitalverdimodellen forventet avkastning eller lik risikofri rente pluss den her risikopremien ganger beta. Flytter beta eller gjør sånn at beta kommer på egen side og finn en beta I det tilfellet her på 1,5. Og så var det et spørsmål til slutt her. Kommenter effekten av myndighetene sitt inngrep I markedet spesielt med hensyn til risikoen som knyttet til Norcem Cement AS. Som vi ser her nå, vi har en beta på 1,5. Det tilsyr en ganske høy risiko og en tilsvarende høy forventet avkastning. Godt over markedet I tilfellet her. Vi ser 30% mot markedets 25. I en situasjon der de her får monopol, så må jo det her eventuelt justeres. Eller så gir det jo alt for høy avkastning I forhold til den risikoen man faktisk tar ved å investere I det her.
Så her var det veldig, veldig mye tekst. Men jeg tror vi skal klare å komme gjennom det likevel. Vi har to aksjer i alle fall. En aksje A og en aksje B, som er perfekt negativt korrelert. Vi skal se om jeg finner... Jeg hadde ikke papirene på det, men det er ikke så farlig. Perfekt negativt korrelert. Det vil da si at korrelasjonskoeffisienten mellom de her toene, altså den roen, er minus 1 i det tilfellet her. Vi har alfa som andel i A, 1 minus alfa som andel i B. Standardavvik fra aksje A, eller for aksje A og B, er henholdsvis 40% og 20%. Hvis vi vet at en portefølje A har null varians, hva blir da alfa? Så jeg trodde jeg hadde... Kanskje jeg har det... Jeg trodde jeg hadde gjort det på papir, men da får vi ta det på tavla. Ja, vi kan egentlig bare starte her. Det er variansen vi må se på, for det var den som skulle være lik null. Så da setter vi opp uttrykket for variansen i det tilfellet her. Vi hadde en andel alfa i A. Så da blir det alfa i andre. Og standardavviket for aksje A var 40%. Så 40 i andre. 1 minus alfa i B i andre, og så var det vel 20% for aksje B, som var standardavviket. Den var perfekt negativt korrelert, så da vet vi at variansen skrives på den måten her. 2 ganger alfa, 1 minus alfa, 20 ganger 40, som er de standardavvikene, det er henholdsvis B og A i det tilfellet her da, gange korrelasjonsfaktoren som til oss var minus 1. Og det vi skulle ha finnet ut, hva alfa måtte være for at variansen skal være lik 0. Altså, vi må løse ut alfa i det tilfellet her, der det her er lik 0. Så da starter vi bare, samler det som har med alfa i andre først. 40 i andre, det blir... Hva sier det? Det blir... 1600, ja. Ja, det er det jeg mener, ja. 1600. Pluss alfa i andre, 20 i andre, det er 400, pluss 400. Og så har vi noe alfa i andre her da. Jo, 2 alfa minus alfa, 20 ganger 40 minus 1. Så hvis man holder tunga rett i munnen, så finner man at det blir også 1600. Hva er det som vi har som har med alfa å gjøre? Ja, vi har den her da, som er minus 2 alfa gange 400. Så minus 2, det blir minus 800. Håper jeg gjør det riktig nå. Og så har vi den siste da, 2 alfa 1, 20, 40, minus 1. Så det blir da minus 1600. Det her
trodde jeg hadde. Er det riktig? Ja, jeg mener det også, at det skal være riktig. Ja, vi styrer nå det. Kanskje jeg har det på neste slide også. Da. Det har jeg også. Ja. Vi tar det steg for steg da. Og det siste er jo det som ikke har noe med alfa å gjøre hele tatt. Det vil da være 1 gange 2 i andre. Det er 20 i andre. Så 400. Alfa i andre, 1600 pluss 1600 pluss 400, det blir 3600. Minus alfa, 2400, pluss 400, er lik 0, ikke 1. Og det er jo vanlig andregradsligning, som dere har lært å løse på ja, lenge siden. Eventuelt så kan man dele med 400 for å få det litt penere. Men det trenger ikke vi. Vi setter inn i andregradsformelen på den måten her. Og finner ut at denne har kun én rot. Det under brøkstreken, under kvadratrota er 0. Og vi finner at alfa i det tilfellet her er 1/3. Så en portefølje da med 1/3 i A og 2/3 i B har varians 0. Og ja, hva kan man si om en sånn portefølje? Den er da risikofri. Så for B til E, så skal vi anta en risikofri rente på 6% og en risikopremie på 8%. Vi har en aksje, gjeldgjerde aksje med beta på 2. Hva er forventet avkastning? Så da setter vi opp den som begynner å bli ganske så kjent nå. Kapitalverdimodellen. Sett inn tallene i det tilfellet her, som vi hadde gitt i oppgaven. Og finn at forventet avkastning på denne aksjen er 22%. Videre har vi en ekornesaksje med beta på 1,5 og forventet avkastning på 15%. Og man skal avgjøre om dette er et godt kjøp eller ikke. Og da gjør vi det på akkurat samme måte som her. Sett inn alle tallene vi har. Risikofri, beta og risikopremie. Og venter at til denne aksjen så krever vi en forventet avkastning på 18%. 18%. Det er litt mer enn den forventet avkastning som er gitt i oppgaven. Så om en er et godt kjøp? Nei. Da får du eventuelt vente til den går ned i pris, så kan man gjøre en ny vurdering om man vil kjøpe det da. Og når den da er et godt kjøp i forhold til denne modellen. Så skal vi konstruere en portefølje bestående av 70% gjeldgjerde og 30% risikofritt. Hva er forventet avkastning på porteføljen?
og hva porteføljens beta? Jeg tror ikke vi skal, kanskje det har det. Nei, jeg har ikke heller her, men jeg tror jeg ser det begynner å bli litt knapt med tid i forhold til det vi har vi skal gå gjennom. Så da er det ikke noe mer å si enn at jo da, det står jo der, det er bare jeg som er blind. Forventet avkastning er da den vekta avkastning av de her to investeringene, risikofritt og gjeldgjerde, og betaen igjen den vekta. Risikofritt har selvfølgelig en beta lik null. Og da regner vi ut det her. Vi skal også på E, så er det vel man skal konstruere en portefølje med beta 1,5, og så da finne ut forventninger av forventet avkastning på den. Så det er ikke noe annet enn det vi har gjort tidligere på de samme oppgaver, eller på lignende oppgaver. Så jeg tror vi skal hoppe over til oppgave 7. Og i oppgave 7 så har vi gitt noe informasjon. Vi har fra 1990 til 1994 avkastning på Farstad Shipping og avkastning på totalindeksen på Oslo Børs. Vi skal først kalkulere gjennomsnittlig avkastning, standardavvik, for denne perioden. Videre så skal vi kalkulere kovariansen mellom avkastningene. Og til slutt, jeg tror det var korrelasjonene stod i oppgaven. Men det har ikke så mye å si. Vi skal uansett regne ut begge delene. Og til slutt beta. Og så er det en annen oppgave helt til slutten som vi kommer tilbake til. Ja, de toene her kommer vi tilbake til etterpå. Så vi starter med å regne ut gjennomsnittlig avkastning. Og vi har jo da 5 år med avkastningen her. Altså vi tar den vekta summen over 5 år, summerer dem og deler på 5, og finn at forventet avkastning er 18,8 for Farstad Shipping og 11,78 for totalindeksen. Neste så er det standardavviket. Og jeg ser jeg har gått gjennom løsningsforslaget. De har ikke helt de samme tallene som meg. Det er for at de bruker en ikke forventningsrett estimator uten at de skal gå så mye inn på det. Det viktigste er at man ender opp med samme svar uansett, og det er her som er den riktige måten, ikke den som står i løsningsforslaget. Som vi gikk gjennom, jeg husker ikke om det var 2 eller 3 uker siden, så deler man på n-1. Ikke n, men n-1, når man skal ta det som kalles empirisk varians, det du observerer. Når du ikke vet hva slags prosess som har laget de her dataene, du bare regner ut standardavviket fra de dataene du har fått oppgitt, og vi vet ikke igjen denne forventet avkastning. Det er jo også et estimat. Det er ikke noe sikkert at det er faktisk det som er forventet avkastning, men det er det som vi har regnet ut, basert på de her observasjonene vi hadde de siste 5 årene.
Så da bruker vi det vi regnet ut i sted, forventet avkastning. Vi summerer over alle de fem årene. Avkastningene minus forventet avkastning, som er den vi regnet opp der, 18,8 eller 11,78, kvadrert. Oppgaven er at vi skulle finne standardavviket, og det er da kvadratrota av variansen. Så da regner man ut det her for alle de fem årene. Kvadrere, summere, dele på 4 og tar kvadratroten. Og da når vi har gjort det for både der shippingkompaniet og totalindeksen, så finner vi et standardavvik på 88,66 på FARO og totalindeksen på 32,5. Det er ganske høyt. Så, men vi skal ikke legge noe mer opp i det nå. Videre så skulle vi beregne kovariansen. Og igjen så er det litt forskjell fra det som står i fasiten, det som vi regnet her. Dere får trøste dere med at vi, uansett om dere har regnet det på den måten som står der, altså at man deler på 5 i stedet for 5 minus 1, som jeg presiserer igjen, ikke er den riktige måten å gjøre det på. Så på grunn av at man igjen deler med den variansen som man regnet opp der, så vil det kanselleres, og man vil ende opp med samme korrelasjonsfaktor til slutt. Men det er greit å ha gjort alle stegene riktig hele veien. Så empirisk varians, empirisk kovarians, antallet summerer minus 1. Husk det. Så vi regner ut kovariansen. Altså vi tar observasjonene minus, altså for eksempel vi tar det første året minus forventet, som var 18,8, og ganger med det tilsvarende samme året for totalindeksen. Vi gjør det for alle de her fem periodene, eller fra 1990 til 1994, summerer, deler på 5, og finner en kovarians på 2706,61. Og da er det jo, som vi vet, ganske rett å finne korrelasjonsfaktoren. Det er jo da kovariansen over de her standardavvikene. Så 2706,61 over 88,66 ganger 32,5 gir deg en korrelasjonsfaktor på 0,9393. Og det var vel opp til andre bit av denne oppgaven. Så igjen, så presiserer det der med altså når det er n minus 1, når man summerer fra 1 til n, når det gjelder varians, standardavvik og kovarians. Når man har data man ser på. Altså sånn i andre tilfeller der vi hadde 50% for den sjans, at det var 50% at man mente der, 50% der, eller at det var at man har gitt at det er 25%, 25%, 25%, 25%, da ganger man jo bare med de her sannsynlighetene, og da slipper man å tenke på det her. Men i alle fall, empirisk, når man bare får oppgitt dataen, så er det her som er formplanen. Og om dere skulle ha glemt det, på eksamen for eksempel, hvis det hadde vært en sånn en oppgave som har gitt der, så får dere trøst dere med at dere ender opp med riktig korrelasjonskoeffisient, uansett. Den blir den samme. Og man kan da bruke den når man regner seg videre. Og betaen blir også det samme, uansett hva slags tall man har. Eller ikke uansett hva slags tall man har, men uansett om man har brukt n eller n minus 1. Så vi regner ut betaen fra de tallene vi fant, kovariansen over variansen, altså standardavviket til markedet i andre.
og finne en beta på 2,56. Jeg tror det er det som er det riktige. Og da kan vi regne ut, ja, det var det som var neste. Ja, tilpasset neddiskonteringsrente for nye prosjekt som har samme nivå, risikonivå, som selskapet for øvrig. Og vi har nå gitt de her tallene nå, risikofritt 8%, og en risikopremie på 9%. Så da plugger vi inn de tallene vi fikk i oppgaven. 8% for risikofritt, 9% for risikopremie, ganger denne bettaen vi fant tidligere på 2,56, og finner at den avkastningskravet man vil bruke for å vurdere nye prosjekt, vil være 31,04%. Så til slutt, så var det en litt sånn tricky oppgave. Jeg vet ikke hvor mye jeg skal gå inn på den, i stedet for å ikke forvirre dere alt for mye. Men i en regresjonsmodell, så vil verdien på R i andre, eller R squared, vet alle hva det betyr? R i andre? R i andre. Skrives bare sånn, og uten at vi skal gå inn på hvordan man regner ut den. For jeg ser her, og så er det bare gjort i en regresjonsanalyseprogram. Så R i andre er forklaringsgraden til modellen din. Altså modellen vår i det tilfellet her, er jo forventet avkastning på Farstad Shipping som en funksjon av avkastningene i markedet. Så hvis vi antar det noe sånt, ikke sant, at O, og så noe sånt, så er jo den her en linje vi regner ut fra kapitalverdimodellen. Og de faktiske observasjonene vi har, er kanskje nå spredt litt rundt omkring her. Og den her er i andre, sier noe om hvor god den modellen vår passer, hvor stor forklaringsgrad vår modell har. En R i andre på 1 er 100% forklaringsgrad. Alle observasjoner ligger akkurat på linja. Ja. Og så går den ned da, avhengig av hvor dårlig modellen er, helt til null. Da har man ingen forklaringsgrad i modellen sin. Så vi skal kalkulere R i andre. Ta kvadratroten av R i andre, og gi en fortolkning av meningen relatert til risiko. Så det man finner, hvis man gjør denne regresjonsanalysen, og det her er litt av poenget, for dere trenger ikke å gjøre det her, når man har en sånn enkel modell med bare en faktor og en sånn skjæringspunkt, da vil R i andre vil være lik denne korrelasjonskoeffisienten, ikke det? Ja. Så 0,9393. Jeg tror det er det som er litt av poenget. Jeg tror ikke man skal gjennomføre denne regresjonsanalysen, regne ut R i andre, og så se at det er det samme. Men kanskje da man vet den sammenhengen her. Og
Hvis vi da tar kvadratroten, sånn som de der stemmer jo ikke helt, den tenker man. Multiple r squared. R i andre, den som man bruker, er jo selvfølgelig den i andre. Så, og den var 0,88229. Så kvadratet av den her korrelasjonskoeffisienten. Så yes, i alle fall den her ja, 0,9393 oppe i de andre, det får man et tallet her, og man da skal gi en fortolkning relatert til risiko for det her selskapet da. Og det er litt sånn, jeg vet ikke hvor mye vi skal se på det, hvordan, vi skal i hvert fall ikke gå inn i hvordan de her blir konstruert. Alt her har med avstander her å gjøre, kvadrerte summa av det. Men i hvert fall det her, det gir en avvike, det beskriver avvike, altså de her, fra forventet avkastning. Og forventet avkastning er den vi har funnet i modellen vår, den her. Så det her beskriver er de her avstandene fra de selve observasjonene til den her regresjonsmodellen som vi har konstruert. Og en regresjonsmodell er jo egentlig bare en den kapitalverdimodellen er jo en regresjonsmodell i det tilfellet her. Eller den er det, i en variabel som er da beta. Så gjorde dere sikkert bare mer forvirret enn dere var på den oppgaven her. I alle fall hvis man ikke har hatt statistikk og er kjent til hvordan de her forskjellige typene er i andre, det finnes flere typer av dem, hvordan de konstrueres. Men i alle fall, alt handler om kvadrerte avstander fra denne linja. Så nå ser jeg det er bare 5-6 minutter igjen, og de har dessverre oppgave 8, 9 og 10. Jeg tror vi bare begynner på oppgave, hopper over oppgave 8. Jeg tror den er ganske lik oppgave 9, men oppgave 9 er litt vanskeligere, så da skal vi se nå? Oppgave 10, er den ganske lik den også? Eller da? Jeg kan godt ta oppgave 10. Jeg spørs hva folk oppgave 9 eller oppgave 10. Jeg tror ikke jeg rekker å gå gjennom hele uansett. Som sagt, jeg tror oppgave 9 er litt vanskeligere, men vi kan godt ta oppgave 10. Oppgave 10. Vi har et marked, M, som består av to mulige investeringer. A, B. Vi får oppgitt at de her investeringene er uavhengige. Hva betyr det? Jo, det betyr enkelt og greit. Kovariansene mellom avkastningene er lik null. Vi får videre, får vi oppgitt at forventet avkastning på A er 7,9%. Forventet avkastning på B er
18,5%. Og vi har oppgitt standardavvikene. 18% og 42%. Så har vi at prisen på den her 60 kroner 40 kroner. Og det i den situasjonen her så handler det kun om vekta på hver av dem i den her markedsporteføljen. Så første oppgave eller første del av oppgave 10. Så vi finner den her. Det var forventet avkastning til markedsporteføljen og risikoen for markedsporteføljen. Så ...0,6 som blir andelen i A ...gange 7,9% ...pluss 0,4 ...gange 18,15%. Det gir oss 12% avkastning på markedsporteføljen. Så det variansen. Vi hadde 0,6 i andre, gange 18 i andre, pluss 0,4 i andre, gange 42 i andre. Siden de her hadde kovarians lik 0, så dette jo selvfølgelig hele det siste leddet her to ganger kovariansen bort. Og da det bare å regne ut det her. Finne ut at det 398,88. Kvadratroten av det gir 19,97% i risiko på det her markedet. Så neste del av oppgaven at man skal regne ut beta for både A og for B. Og da bruker vi igjen det som begynner å bli kjent nå. Tenker man, så det også oppgitt i oppgaven at 4% risikofritt. Altså 4% risikofri rente. Beta A. Forventet avkastning på markedet. Minus risikofritt. Vi bare snur det. For at beta A er lik 0,48. 75. Akkurat det samme for B. Litt andre tall. Vi finner at betaen til B er 1,76875. Så siste på oppgaven her at man skal finne korrelasjonsfaktoren mellom A og markedet og B og markedet. Og da bruker vi den relasjonen som vi har brukt også tidligere her. At beta A det lik kovariansen med A og markedet over variansen til markedet.
Så korrelasjonen, nei, kovariansen vet vi jo at det er korrelasjonen gange standardavvikene. Så vi kan egentlig bare løse det ut. Da blir det rho r a r b. Det blir vel lik beta a gange variansen til markedet over sigma a og sigma til markedet. Alle tallene har vi. Betaen fant vi i stad. Variansen til markedet fant vi her. Og standardavviket til a oppgitt. Standardavviket til m er jo bare kvadratroten av variansen. Eventuelt så kan man bare skrive det sånn. Variansen er som sagt standardavviket i andre, kanselleres, de står igjen med en oppe på toppen, og får at vi har en korrelasjonsfaktor på 0,541 for A. Akkurat samme utregninger for B gir en korrelasjonsfaktor på 0,841. Og det tror jeg var egentlig alt de spurte om i oppgave 10. Så da får dere studere oppgave 8 og 9 på egen hånd. Og så, ja. Så som sagt, innleveringa skal leveres nå. Så kan legge dem her, tenker jeg. Greit.